Ja, da har vi altså begynt på en alternativ formulering av det problemet her, der vi skulle finne korteste reiserute fra node 2, der vi altså skal redusere beholdningen med en enhet, til stoppnoden, node 9, der vi skal øke beholdningen med en enhet. Alle andre noder er transittnoder der beholdningsendringen skal være lik null. I stedet for sånn som i den opprinnelige formuleringen vår i forrige time, der vi hadde en variabel for hver grein. Vi har altså 17 greiner i to retninger, det vil si 34 variabler. Så har vi nå laget en formulering der vi har listet opp 9 ganger 9, altså 81 variabler. Vi har listet opp en variabel for hver mulig kombinasjon av fra og til noda her. Så fra 1 til 1 i en variabel, men det er jo litt meningsløst å dra fra node 1 og stoppe i node 1. Fra 1 til 2, fra 1 til 3, fra 1 til 4, men det går ingen grein fra 1 til 4, så vi må jo på en måte fjerne den variabelen da. Og det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å putte på en parameter b som er 0 for alle greiner som ikke eksisterer. Og her har vi jo en oversikt over de greinene som eksisterer, der vi har kostnader for alle eksisterende greiner. Det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å lage en matrise som ligner på den her, men der vi erstatter disse tallene her med en eller annen øvre grense. Vi kan for eksempel sette et tall, sette 100 i hver gang det står en positiv verdi her, og 0 ellers. Men i vårt tilfelle så er det bare en enhet som skal transporteres, så det er faktisk tilstrekkelig å sette et ettall. Det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å legge til den parameteren b, som er altså 0 for alle greiner som ikke eksisterer. Kopiere den her, for eksempel. Lime den inn, og så kan vi kalle den for grenser. Og så erstatter vi alle satt tallene her med en formel som er lik. Hvis koeffisienten her oppe er lik 0. Da skal vi ha verdien 0, og hvis det ikke, så skal vi ha en grense på 1, for eksempel, eller 10 eller 100, altså big M. Tallet 1 er noen erstatning for big M. Og den formen tar vi Ctrl-C for å kopiere, og så limer vi inn her paste formula. Og da har vi fått lista opp hver gang det er en eksisterende grein, så har vi altså et ettall, og hver gang det er en ikke eksisterende grein, så har vi en null. Og så skal vi legge på en restriksjon som sier at disse variablene her må være mindre eller like disse koeffisientene. Og det betyr at hver gang det står et null, så må variabelen også være like null. Den restriksjonen skal vi altså legge på straks. Her ser vi at vi igjen får en litt sånn uleselig tabell, for at det er masse nuller inne her som er strengt at det bare er forstyrrende. Så vi skal benytte en, formateringen på samme måte. Si at hvis cellet her, og skal låse den, eller ikke låse den, hvis den er lik null, så skal vi altså ha formatet at da er fonten hvit. Så da vi alle nuller skrevet som kvitt, og da ser vi at da får vi. Nå står det altså et ettall for alle greiner som eksisterer i nettverket vårt. Og da er vi klare til å lage regnearket vårt. Da skal vi her går på optimization, starter med målfunksjonen vår, krysser for avstand totalt her, på objektiv, opptrykk på pluss. Den skal ikke maksimeres, så da må vi klikke på den cella her oppe i objektiv her, og gå ned under objektiv og endre den til minimize. Da er den grei. Neste er å da angi variablene, og det var altså disse 9 ganger 9, 81 variablene her, i stedet for det som det egentlig er, 34. Og så var det da
restriksjonene våre. Som var beregnet på hovedet. Går på constraints, trykker på pluss og sier at nettobehovet skal være større eller lik så beholdningsendringene her. Og da er vi nesten ferdig. Dette var jo samme som vi hadde opprinnelig i sted. Men nå har vi altså 81 variabler, ser vi her. Og det er jo egentlig bare 34 eksisterende greiner i nettverket vårt. Så vi må putte på en restriksjon som sier at disse variablene her må være null for ikke eksisterende greiner, og da går vi under constraints her på pluss, og sier at disse cellene, som nå er altså beslutningsvariablene våre, skal være mindre eller lik. Så koeffisientene B som vi har beregnet her nede, er kalt for grenser. Og dette ble listet opp noe som bound solver kalles for bound, for en enkel grense for hver enkelt restriksjon. Den cella her skal være mindre enn lik 0, altså X1,1 må være lik 0. X1,2 må være mindre lik 1. X1,3 må være mindre lik 1. X1,4 må være 0, for at der er ingen grein, og så videre. Så disse restriksjonene her nå nuller ut alle disse her 81 minus 34, altså ikke eksisterende greinene her. Så dette er en ekstra sett med restriksjoner som vi ikke trengte i sted, men som vi nå må putte på fordi at vi har lagt til masse variabler som strengt tatt ikke eksisterer. Vi har puttet på variabler for greiner som ikke eksisterer, og da må vi ta dem bort på den måten her. Og så går vi på engine igjen og angir assume non-negativ. Og da skulle vi være klart å løse problemet. For fortsatt totalavstand på 16. Og igjen så kan vi da bruke det trikset vi hadde i sted om at alle disse her nullene og ettallene kan vi nå bruke en regel for å ta bort alle disse nullene. Så da ser vi at hvis cella her tar bort låsningen, hvis den er lik 0, så skal formatet være lik hvit font. Og da ble det straks mye lettere å lese. Da ser vi at vi skal dra fra node 2 til node 4. Det blir en alternativ reiser ut her i så fall. Fra node 2 til 4 står det her. Da blir det den. Visker vi ut av den står her. Fra node 2 til 4, så skal vi fra node 4 til 5, og så skal vi fra node 5 til 6, og så skal vi fra node 6 til 8, og så fra node 8-9. Da ser vi at vi har funnet en alternativ reiserute som er akkurat like god. Så det er da løsningen på det problemet her. Ulempen med den formuleringen her er altså at vi nå har pøst på med variabler, 81 variabler i stedet for 34, slik at problemet blir mye større. Pluss at vi har måttet lagt til 81 nye restriksjoner som vi ikke hadde fra før. Bare for å eliminere de variablene som strengt tatt ikke skal være med. Så vi har fått
et matematisk sett mye tyngre problem. Masse flere variabler og masse flere restriksjoner. Men i de tilfellene avstandsmatrisen her er full, altså at vi har forbindelser fra alle til alle, da er jo den formuleringen her veldig effektiv. For da kan vi jo benytte oss, nær sagt, av alle variablene her, og vi trenger ikke å utelukke så mange. Slik at hvis den avstandsmatrisen her har vært full, altså fra at vi hadde direkte forbindelser fra alle til alle, så ville en sånn formulering være en veldig kjapp og enkel måte å gjøre det på. Og vi skal vise i neste eksempel hvordan vi da kan fylle ut en sånn avstandstabell slik at vi får med alle avstandene her. Men dette var da eksempel 11, da vi har funnet korteste vei, og vi har vist det på to alternative formuleringer. En som bare bruker 34 variabler, for at vi har bare 34 greiner. Og en som bruker 81 variabler, men som da også må putte på 81 restriksjoner for å fjerne de variablene som egentlig ikke hører med. Så det er da eksempel 11. Da skal vi ta for oss eksempel 12, som da er en variasjon av det eksempelet her. Det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å lage en komplett avstandstabell. Hvis dere har lest i NAFs veibok for eksempel, så er det jo sånne tabeller som lister opp masse byer og med avstandene fra alle byene til alle andre byene da. Og det er noe sånt vi nå skal finne. Så nå skal vi ta utgangspunkt i samme nettverket vårt. Og den avstandstabellen må da selvsagt inneholde de korteste avstandene. Og hvis vi ser, skal se litt etterpå, så er det faktisk ikke slik at de direkte avstandene som er listet opp her, nødvendigvis er de korteste. Så det er ikke bestandig slik at den direkte forbindelsen er den korteste. 5-8 har en avstand på 12, men vi skal senere vise at det går an å reise på en kortere måte fra 5-8 enn direkte fra 5-8. Så vi skal altså fylle ut den avstandstabellen her og gjøre den komplett. I den avstandstabellen her så er det jo nå n i annen, altså n ganger n celler her. Men diagonalen her er jo 0, altså fra node 1 til node 1, eller fra node 2 til node 2, og så videre, er jo ikke relevant, det, så for å si det sånn, og da står vi igjen med n ganger n minus 1 verdier da. Og når vi har, sånn som i dette tilfellet her, et situasjon med urettet greiner, altså at det er avstanden fra en node til en annen node, er den samme som i returen, så har vi en symmetrisk avstandstabell. Og da er det tilstrekkelig å bare beregne verdiene over diagonalen. Og det betyr at vi da får n ganger n minus 1 halve forskjellige avstander. Vi trenger altså ikke å beregne både over og under, for at vi vet at har vi den ene, så har vi automatisk også avstand i retur. Så i dette tilfellet her, så trenger vi da 9 ganger 8 halve, altså 36 forskjellige avstander. Så vi skal beregne nå 36 ulike korteste avstander her. Og da skal vi først beregne avstand fra node 1 til 2, så fra node 1 til 3, så fra node 1 til 4, fra 1 til 5, til 1 til 6 og så videre, og så fra 2 til 3, 2 til 4, 2 til 5 og så videre, og så fra 3 til 4, 5, 6, og så fra 4 til 5, 6, 7. Totalt blir det altså 36 sånne problemer vi må løse. 36 ulike LP-problem. Og dette skal vi nå løse på en måte der vi tar utgangspunkt i nettverket vårt, som vi hadde startet med i forrige time. Så skal vi putte på tre nye tabeller. Først en tabell som rett og slett bare listet opp beregning 1, 2, 3, 4 ned til 36, for å angi at det er 36 ulike beregninger vi skal gjøre. Så skal vi hente frem de 36 ulike korteste avstandene, fra beregning 1, fra beregning 2, og så videre. Så da skal vi hente frem disse verdiene der og lagre her.
Og så skal vi fylle ut ved rett og slett å kopiere så tallene som står her en gang til, slik at vi får komplett avstandstabell. Så det er det vi nå skal gjøre. Og da skal vi rett og slett kopiere det den modellen vi hadde. Begynne med så kopiere, dra det bortover, og så kaller vi det derfor. Eksempel 12. Totale avstandstabell, for eksempel. Da skal vi prøve å gjøre den her litt. Knapper her sånn. Så skal vi altså putte på tre nye matriser her. Først en matrise som viser seg 36 ulike beregninger som må gjøres. Og vi hadde altså 9 nå da. Vi skal lage en matrise med 9 ganger 9 celler. Sånn. Og da rett og slett skriver vi inn tallene 1, 2, 3 og så videre. Første beregningen er altså fra node 1 til node 2. Så det tallet, ett tallet her angir altså at den første beregningen er der node 1 er startnoden og node 2 er stoppnoden. Neste er at 1 er startnoden, men node 3 er stoppnoden. Så det blir da beregning nummer 2. Og sånn fyller vi ut da. For eksempel så blir den 30. beregningen vår, da er node 5 startnoden, og node 9 er stoppnoden. Det blir da den 30. gangen vi skal løse den LP-modellen vår her. Og den siste gangen er altså når vi, node 8 er startnoden, og node 9 er stoppnoden. Dette skal gjøres automatisk av solver. Så vi skal nå liste opp her oppe nå hvilken beregning vi faktisk foretar. Så i K1 av denne cellen her, så skal jeg bruke en funksjon som heter PSI current opt her, som rett og slett henter inn hvilken gang solver har kjørt optimering. PSI er en forkortelse for polymorphic spreadsheet interpreter, som er da starten på alle formler som solver bruker benyttes av. Så PSI er en formlene som solver benytter seg, og current opt, det er altså nåværende optimering. Så den henter rett og slett fram tallet 1, tallet 2, tallet 3 og så videre, avhengig av hvilken optimering som nå er den som kjøres. Og så skal jeg nå her beregne hvilke kolonner som er fra kolonnen. Og da
skal jeg gjøre det på en litt sånn indirekte måte. Jeg skal rett og slett summere tallene her borte. Så den cellen her angir nå hvilken node som er startnoden. Og da skal vi beregne på som følger. Sum if. Hvis disse verdiene der er lik K1, som er altså en optimeringsnummeret vårt. Så skal vi hente frem nodenummeret herfra. Og den kopierer vi bort her sånn. Og da ser vi at i dette tilfellet her så er det altså node 1 som er startnoden. Så gjør vi det tilsvarende for å beregne stoppnoden. Sum, og det skal være summen av disse cellene der. Og da skal vi bruke følgende triks. Sum if. Det er dette som står på side 128 i kompendiumet da. Så formlene som står der. Så jeg forventer ikke at dere skal forstå disse formlene her sånn uten videre. Jeg skal forklare dem grovt etterpå. Nå sjekker vi da om dette her, om fra-noden er tilsvaret beregningsnummeret her. Og i så fall så skal vi angi nodenummeret her. Referansene låser den. Så den cellen her oppe angir nå. Den formelen vi har brukt her oppe angir da hvilken node som er stoppnoden, og en celle her angir startnoden. Vi kan jo teste den av å erstatte denne her. Vi prøver for eksempel nummer 17. Beregning nummer 17. Da skal node 3 være startnoden, og node 5 skal være stoppnoden. Så det stemmer. Nå skriver vi inn 17 i stedet for den formen som egentlig skal være her, så vi tar sånn. Ja. Så disse formlene her angir altså hva som er start- og stoppnoden av disse 36 beregningene. Og da må vi også på en måte automatisere det her oppe, slik at vi ikke har tall for å angi hva som er start- og stoppnoden her. For startnoden skal jo ha minus 1, og stoppnoden skal ha pluss 1, mens alle andre skal ha 0. Så da bruker jeg en formel her. Og da skal vi si at hvis startnoden her, og så låser den, hvis den er lik nodenummeret, låse 3, da er det altså en startnode, og da skal det være minus 1. Hvis derimot verdien her er lik nodenummeret, da er det jo en stoppnode, og da skal tallet være pluss 1. Ellers så skal tallet være 0. Sånn. Hvis jeg nå kopierer den. Det var der sånn. Så ser vi at nå, i beregning nummer 1, så er altså node 1 startnoden, og node 2 er stoppnoden. Vi har fått et minus et tall der, og et pluss et tall der. Og det vil da skifte, hvis at vi for eksempel ser på beregning nummer 17, så vil da det være
et pluss eller minus for startnoden 3 og pluss for node 5. Så disse formlene her skal altså nå automatisk putte på minus 1 for startnoden og pluss 1 for stoppnoden og 0 for alle andre transittnoder da. Så da har vi gjort klart den biten, og det neste er å lage en sånn avstandstabell. Da skal jeg bare kopiere den her. Den er, så kan vi få avstand der. Sletter vi disse tallene her. Og så skal vi hente frem optimalverdien. Og da bruker vi PSI opt value. Og optimalverdien er jo da den her nede for kortest avstand. Dette er jo da minimumsverdien på målfunksjonen vår. Så nå henter vi frem kortest avstand, som er løsningen på problemet vårt. Låser denne referansen der da, trykker på F4. Og det skal vi hente frem for i den cellen her, for optimering nummer 1, så for optimering 2 og 3 og så videre. Det skal jeg gjøre nå, det er rett og slett bare å kopiere den her, Ctrl-C, og så lime den inn. Sånn, og så skal vi ta bort dem som ikke skal være her. Så her var det altså enklest å rett og slett bare kopiere formen for nær sagt eller regnearket. Sånn. Da vil vi få beregnet disse 36 avstandene, og den formelen vi har lagt inn her nå vil da hente frem optimalverdien for optimering nummer 1, nummer 2, 3 og så videre, og den her for eksempel vil hente frem optimalverdien for beregning nummer 20, som altså tilsvarer fra node 3 til node 8, for eksempel. Så det er det som skal gjøres der. Og så skal vi rett og slett lage en komplett tabell for alle avstander. Da kan vi rett og slett kopiere den her igjen. Kalle for alle. Tar bort den her, og nå skal vi bruke en matrisefunksjon. Nå skal vi si at dette her er lik avstandstabellen vår her, pluss den transponerte av samme avstandstabell. Og så holder jeg inne Ctrl Shift og Enter for å få med alt her da. Og det jeg har gjort nå, det er rett og slett å få med disse avstandene der, pluss den speilvente, altså det som ligger under, slik at jeg har fått en komplett avstandstabell. Og da har vi gjort forberedelsene våre. Da er vi i stand til å begynne solver-oppsettet. Og det eneste spesielle vi trenger å gjøre i solver, det er nå å angi at solver skal kjøres 36 ganger. Da må vi gå inn på platform-tabben her. Platform, og så optimizations to run. Ikke 1 som er default, men 36. Vi skal kjøre problemet 36 ganger. Så det vi nå gjør er rett og slett å be solver om å løse dette her korteste veiproblemet vårt 36 ganger. Først så skal han starte i node 1 og stoppe i node 2. Så i node 1 og stopp i node 3, så i stopp i 4, 5, 6 og så videre.
Dette skal han gjøre da helt til han har beregnet alle 36 ulike problemer. Så han skal kjøre LP-modellen 36 ganger. Og hvis vi nå trykker nå på Run Solve her, så vil solver nå kjøre problemet. Og der er han ferdig. Nå har vi fått 36 svaret fra 36 kjøringer. Og nå har vi da fått en komplett avstandstabell her. Og hvis vi nå ser fra, for eksempel fra node 5 til 8, som har en avstand på 12 direkte ruta vår. Hva er stor korteste vei fra node 5 til 8? Den er 7. Hvis vi tar direkte ruta, så er det 12. Og dette her tilsvarer jo beregning nummer fra 5 til 8. Det tilsvarer beregning nummer 29. Og den kan vi hente fram i solver. For hvis vi går her oppe på solver, tools. Under tools der så står det nå optimization number 36 står det her, men vi kan velge nå en hvilken som helst av disse 36 optimeringene ved å gå på tools her og velge optimization number. Og vi skulle altså ha nummer fra 5 til 8. Det var optimering nummer 29, stemmer det? Så velger vi optimering nummer 29 her. Og da ser vi at fra 5 til 8, da skal vi gå fra 5 til 6, som er en avstand på 4, og så fra 6 til 8, som er en avstand på 3, totalt 7. Mens direkte ruta altså har en avstand på 12, så er det kortere å dra sånn. Så vi kan altså plukke frem en hvilken som helst, altså 36 løsninger våre, og finne reiseruta ved å gå opp under options her. Gå under, eller tools menu, og så velge fra den lista her. Her ligger alle 36 løsningene, og vi kan bare gå og velge hvilken vi vil ha. Og da ser vi at bak disse tallene her, så kan det jo være mange trinn. For eksempel så vi at fra node 2 til 9, den avstanden på 16, den kan jo for eksempel se sånn ut. Da får vi plutselig en lang, eller via mange noder. Slik at fra node, avstanden fra node 2 til 9, som har en avstand på 16, det er ikke en direkte forbindelse, men det er da den løsningen her. Og da kan vi, og fra 2 til 9, det er beregning nummer 15, så da går vi hit opp under tools og velger nummer 15, så ser vi hva løsningen er. Og det her er altså fra 1 til 5, så da er det ikke den varianten her, men da er den første varianten vi hadde som er listet opp her da. Så det er da måten vi kan beregne korteste avstander på og lage en komplett avstandstabell. Og vi tar altså utgangspunkt i nettverket vårt her, og så putter vi på tre nye tabeller. Først en tabell som bare rett og slett lister opp hvor mange optimeringer vi skal kjøre. Så en tabell som henter frem optimalverdien avhengig av hvilken optimering vi kjører. Og så har vi kopiert den tabellen til en komplett avstandstabell her. Det er det vi har gjort her. Men så var det da en del spesifikke formler her som ikke er sånn utenvidere enkel å komme på egen hånd. Men de står da, som sagt, i kompendiumet på side 128. Der står de formlene som trengs for å lage den, disse formlene som er oppgitt her. Den formelen som vi benytter der, pluss disse formlene vi måtte beregne her da,
den formen som var her, som vi bare kopierte, og dette her som bare var en formel som vi markerer hele matrisen, så trykte vi Ctrl-Shift-Enter for å angi formelen. Så dette her var egentlig bare en formel for å skrive inn, at vi kopierte den matrisen inn til komplett matrisen. Og den er jo strengt tatt overflødig, for at vi har jo alle tallene vi trenger der. Men det er da måten vi kan lage en sånn komplett avstandstabell på. Og når vi har en sånn komplett avstandstabell, da vil jo den formuleringen som vi gjorde til slutt i eksempel 11, der vi bruker alle 81 variabler, da vil jo den være meningsfull. Da er den enkel å benytte. Men det forutsetter altså at vi i utgangspunktet har laget oss en sånn tabell som det der. Ja, da har vi vært gjennom eksempel 12. Da får vi prøve oss på eksempel 13. Begynne å forberede den i hvert fall. I eksempel 13 så er det i utgangspunktet noe som ligner på korteste kjørerute, men nå skal vi finne sikreste kjørerute, altså den veien som er sikrest. Så i den i det nettverket her, så er tallene nå ikke avstandene, men tallene som står langs en grein er nå sannsynligheten for at det skal oppstå en ulykke. Og når vi da skal finne den sikreste kjøreruta, så skal vi selvsagt unngå de mest ulykkesbelastede veiene her. Slik at for eksempel tallet 0,0012, det er da sannsynligheten for at, eller hyppigheten av ulykker på den veistrekningen mellom 1 og 2. Og det er den samme i begge retninger, slik at det er 0,12 promille. Så 0,12 av, eller 1, ja, det blir faktisk 1,2 promille av, eller 1,2 per 1000 kjøretøy for eksempel, som blir utsatt for ulykker. Så det er da fortolkningen av disse tallene her. Det er hyppigheten av ulykker langs de ulike veistrekningene. Og i dette tilfellet så skal vi nå finne sikreste kjørerute fra node 1 til node 9. Nå skal vi altså starte i node 1. Der skal vi redusere beholdningen med en enhet. Vi har altså en enhet som skal sendes derfra, og den skal sendes til node 9. Så i utgangspunktet så ligner dette veldig på korteste veiproblem. Men sannsynligheten er noe helt annet enn avstanden. Så vi får en ganske så ulik målfunksjon i forhold til det vi er vant til. Fortsatt så skal vi benytte XFT som variabel for å angi om greinen fra node F til node T benyttes. Så hvis XFT er lik 1, så indikerer altså at vi reiser fra node F til T, eller transporterer en enhet fra node F til T. Så vi skal som i sted transportere den enheten fra startnoden via forskjellige transitnoder helt til vi kommer til endenoden. Og nå skal vi altså velge den kjøreruta som gjør at totalrisikoen for UL blir så lav som mulig. Men vi skal ikke minimere risikoen for uhell. Vi skal maksimere risikoen for ikke uhell. Det blir jo akkurat det samme, men matematisk sett så er det mye enklere. Så vi skal altså maksimere nå risikoen for ikke uheld.
Symbolene er ganske like det vi har hatt. Vi har byttet ut kostnadene her med P, som angir da sannsynligheten, probability, for UL mellom noe derfor og T. Så vi har altså byttet ut kostnaden med sannsynlighet. Ellers så er problemet ganske så likt. Og igjen da, greinene våre er jo noe urettet. Vi har altså greiner i begge retninger, eller alle greinene går i begge retninger, slik at vi må angi dem da også i begge retninger. Det spesielle her nå, det er at i sted, når vi skulle finne korteste reiserute, så benytter vi en helt ordinær beslutningsvariabel. XFD kunne da angav mengden som ble transportert langs greinen. Men nå er XFT en variabel som angir om greina fra node F til node T benyttes. Det vil si altså at XFT er enten 0 eller 1. Så beslutningsvariabelen nå er definert til å være en binær variabel. Så det er ganske vesentlig poeng her. XFT er ikke noen ordinær mengdevariabel, men det er en binær variabel som er enten 0 eller 1. Det kunne vi ha brukt også når vi fant korteste vei i problemet, men det er mye enklere å benytte en vanlig kontinuerlig variabel enn en binær variabel. For en binær variabel er en heltalsvariabel som skaper komplikasjoner. Så og målfunksjonen her, den blir jo nå noe helt annet enn det vi har. Og symbolet pi her, det er altså produktfunksjon. I stedet for at vi bruker et summetegn, så skal vi nå bruke produktet. Og det betyr rett og slett at det, i stedet for pluss mellom hvert ledd, så er det et gangetegn. Så symbolet her betyr altså at vi nå skal ha gange hvert ledd med hverandre, i stedet for at vi plusser hvert ledd sammen, så ganger vi det. Ellers så dette her, skal dette leses på samme måte som en, som tidligere da. Hvis vi nå kjører langs greina fra node F til T, da er jo den variabelen XFT lik 1. Og sannsynligheten for ikke uheld blir da 1 minus sannsynligheten for uheld, som er PFT, gange med den binære variabelen, som da er lik 1 hvis vi benytter den greina her. Så vi får altså 1 minus sannsynligheten for uheld. Og det blir da sannsynligheten for ikke uheld. For greina som vi ikke benytter, så er variabelen XFT lik 0, og sannsynligheten for ikke uheld, 1 minus PFT, når vi da ganger med 0, så blir den jo 1 minus 0, altså lik 1. Og det er jo veldig logisk. Sannsynligheten for ikke uheld langs en grein vi ikke benytter oss av, er jo 100%. Vi er garantert ikke uheld langs den greina vi ikke reiser langs. Så alle greinene vi ikke benytter oss av, har en sannsynligheten for ikke uheld lik 1. Det er helt sikkert at vi ikke får uheld der, for vi er ikke der. Og dermed så kan vi skrive simultansannsynligheten for ikke å ha uheld langs hele kjøreruta. Det er da produktet av å ikke ha uheld langs alle greinene i nettverket. Og hvis vi ser på det som står der borte, så blir det altså 13.1. Det er da lik først fra node 1 til 2. Sannsynligheten for ikke uheld er da 1 minus sannsynligheten for uheld, P1 til 2, ganger med den variabelen X1.2. Og så skal det ganges med neste grein, som er 1 minus P1.2. 1,3 gange x1,3 og så videre
helt til siste, som er da 1 minus P89 ganger X89. Og da ser du at hvis variabelen er lik 1, så får vi 1 minus et eller annet verdi her da, så vi får altså 0, et eller annet. Men hvis variabelen er lik 0 her, så blir det stående igjen 1. Slik at for alle greiner som ikke blir benyttet, så blir det stående igjen et ettall. Og når vi ganger med 1, så påvirker ikke det noe som helst. Så det geniale med den målfunksjonen her, er at for alle greiner som ikke blir benyttet, så vil det, verdien i målfunksjonen være lik 1, når vi ganger altså med 1. Mens alle greiner som blir benyttet, der vil vi stå igjen med 1 minus etter andre, slik at vi får en verdi 0, etter andre. Og det er det totale produktet her, som nå blir simultansannsynligheten for ikke uheld. Og det er den som skal minimeres. Så målfunksjonen her er da helt annerledes enn det vi er vant til. Og når vi nå multipliserer variablene med hverandre, x1, 2 ganger x1, 3 og så videre, vi multipliserer jo alle variablene med hverandre her. Da får vi en ikke-linjær målfunksjon. Så den målfunksjonen her er altså ikke-linjær. I tillegg så er variablene heltalsvariabler, altså du må anta et heltalsverdi. De blir mer presist, de blir nære enten 0 eller 1. Så vi har altså et ikke-linjært problem bestående av heltalsvariabler. Og det er matematisk sett et ganske krevende problem. Og før vi gir oss i kast med å lage regnearket på det her, så skal vi ta pausa vår, så skal vi løse det i regnearket neste time.